Fantastisk flott å se alle dere som har kommet til dette bindevevsseminaret dette året igjen. Hvor mange har vært på bindevevsseminar før? Wow, så flott å se dere igjen. Her kommer vi fra hele landet. Her vi både pasienter og pårørende, leger, fagfolk og annen helsepersonell. Og vi synes det så spennende at vi har fått til dette her. Det begynte med oss to, Anne, Astrid. Mm. Vi spurte faktisk Øyvind Midtvedt, som legen din, og min Målberg, om vi kunne finne på noe for oss med forskjellige bindevevssykdommer. Og så var vi litt sånn opptatt, og det tente du på, Midtvedt, det der med dialogen. Dialogseminar, for dialog handler om at dere eksperter på våre sykdommer, vi eksperter på å være oss. Ikke sant? Og da det veldig fint når vi kan utveksle ting, for da skapes ny forståelse. Og her har vi mulighet nå å få ny ekspertise, ny forskning og alt det som vi lengter etter og synes spennende. For kunnskap gir... Ja, og kunnskap gir mestring. Det må vi få inn i hodene våre. Så det blir kjempeflott. Nå det sånn at det Norsk Humatikerforbund, som vi jobber en del av i dialog, eller vi har våre sånne diagnoseforeninger som vi jobber i. Og så det sånn at NRF, som vi en del av, de veldig opptatt av diagnoser. Og vi ønsker å virkelig å sette det på kartet. Og vi veldig heldige, for vår egen, hva skal vi si, organisasjonssjef skal faktisk holde et foredrag her i dag. Anna Frykselius. Så det blir kjempespennende. Vi kan ikke bare gi en bitteliten klapp her? Ja. Så det synes vi vi litt stolte av da. Og Norsk Reumatikerforbund, de synes det veldig flott å kunne vise litt bilder og sånn i medlemsbladet. Så hvis det noen av dere som ikke har lyst til å være med på bilder, så må du strekke opp en hånd nå. Men det synes det greit. Åh, så flott da. Da kan du bare ta bilder, Fredrik. Herlig. Du, og så det sånn at denne gangen så blir dette her seminariet som vi har her inne, det blir streamet, så folk kan se det på direkten i hjemmene sine hvis de vil. Eller så blir det lagt ut på Reumatikerforbundets YouTube-kanal. Så der kan ni fortsette å se det om igjen senere. Sammen med alle de andre seminariene som blir sendt senere i dag. Yes, men det ikke bare... Ja. Ja, det var jo reklame på NRF, men dette hadde jo aldri kommet til stand uten lærings- og mestringssenteret, som gjør en fantastisk innsats i brukeropplæring da, her på sykehuset. Og det viktigste kanskje, det jo legene og forskerne som stiller her år etter år gratis. Det helt fantastisk. Ny forskning, ny kunnskap, det vi jo veldig sultne på, og det får vi fra dere. Så lærings- og mestringssenteret og legene, forskerne, også fra andre sykehus, helt nødvendige for å sikre det faglig høye nivået her. Så har dere sett mange stands ute. Bruk sjansen, snakk med folk i samme situasjon, masse erfaring, hundrevis av års erfaring ligger der på de stansene. Veldig flott å ha kontakt. Så de det der for dere. Ja, og så har vi et program bak oss her. Det må vi lese ekstra godt, for også på baksiden står det praktiske ting. Om toaletter og mat, ikke inn i salen med mat, og sånne nødvendige fysiske behov. Ja. Så da kan jeg bare få introdusere lærings- og mestringssenteret ved Guro Skottene, som skal si litt om sine kurs. Mm-hmm. Velkommen til Rikshospitalet. Ja. Jeg heter altså Guro Skottene og jobber som rådgiver på lærings- og mestringssenteret her på Rikshospitalet. Og vi på lærings- og mestringssenteret, vi også opptatt av at kunnskap gir mestring ja, og trygghet. Og vi har fokus på det å leve med sykdom. På 3,3 stillinger i OS så har vi mellom 90 og 100 kurs i året.
Så det betyr at vi en effektiv gjeng, vil jeg si. Men for dere, i forhold til reumatisk bindevevssykdom, så har vi kurs for SLE. Vi har kurs for myositt. Vi har kurs for systemisk sklerose. Og vi har kurs for MCTD. Og vi har kurs for Sjøgren. Disse brosjyrene ligger ute, og jeg kommer til å stå der i pausen hvis dere har noen spørsmål, og det bare å melde seg på. Det første kurset SLE-kurset, som går nå 31. mai og 1. juni, og der det mange ledige plasser, så bare meld dere på. Tusen takk. Takk til Gud, og flott at vi har denne muligheten. Øyvind, da hele dagen deres. Vær så god. Takk. Hjertelig velkommen alle sammen til dialogseminar 2018. Dette det sjette dialogseminar. Et seminar hvor vi ønsker en løpende dialog med utveksling av kunnskap og erfaring mellom tre parter. Mellom deg som pasient, mellom en forsker og kliniker. Med ett mål, og det bedre kunnskap og innsikt for alle parter. Mange har sendt inn spørsmål på mail på forhånd. Alle spørsmål vil bli tatt opp og besvart i de ulike sesjonene. Har du et spørsmål? Har du en erfaring du ønsker å dele med andre? Så ikke nøl, ta det opp i de ulike sesjonene. Okay? Vi har en kjempespennende program for dere i dag. Vi begynner her i det store auditoriet med smerter. Og smerte noe som alle reumatikere kjenner på. Det værer seg leddsykdommer, det værer seg bindevevssykdom. Så i år fokus satt på smerte. Og da begynner vi med hvorfor det gjør vondt, med anestesilege og professor i anestesiologi og avdelingsleder ved Senter for smertebehandling ved Oslo Universitetssykehus, Audun Stubhaug. Så vil Anna Frykselius fra NRF dele noe av sin erfaring. Når det ferdig, then you have to make up your mind. Du får et kvarter på deg. Litt lenger forresten. Du får en halvtime med pause og forsikringer. Forfriskninger, unnskyld. Og så må du bestemme deg på hvilken sesjon som passer for deg. Vil du høre om fibromyalgi og nye diagnosekriterier og litt mer om fibromyalgi, så har vi vært så heldige å få professor i allmennmedisin, Egil Fors fra NTNU, som har publisert mye på smerte og fibromyalgi. Vil du høre mer om polymyalgia, reumatica, temporalis artritt, så går du til det blå auditoriet og hører på Andreas Diamantopoulos fra Martine Hansen. Vil du høre mer om systemisk sklerose, ved Anna-Maria Hoffmann-Woll, så går vi til det røde auditoriet. Og vil du høre mer om SLE, så det grønne auditoriet med Gudrun Nordby. Fibromyalgi, det blir forresten her i det store auditoriet. Så blir det en kort pause. Deretter vil det være mer om MCTD ved Silje Reisæter i det grønne auditoriet. Sjøgrens syndrom her i det store auditoriet ved Daniel Hammenfors fra Haukeland. Og i det røde auditoriet Takayasu-arteritt ved Birger Gudbrandsson. Da har jeg en stor glede å introdusere anestesilege og professor Audun Stubhaug. Hvorfor, Audun, hvorfor gjør det så vondt ved reumatisk sykdom? Vær så god. Liker nå? Hører dere nå? Ja. Da starter jeg på nytt. Takk for at jeg får lov å komme og snakke om dette, som jeg veldig interessert i. Smerte helt generelt. Det gjelder jo, smerte jo noe som alle mennesker egentlig har erfaring med.
Og det er ganske mange som i befolkningsundersøkelser sier at de sliter med smerter, faktisk opp i 30% som sier at de har mer eller mindre langvarige plager. Jeg skal starte bare kort og nevne definisjonen på smerte, som ofte fremstilles på denne måten her, nemlig at det er en ubehagelig sensorisk og emosjonell opplevelse. Og det som er viktig der, det er at den ikke bare den er også emosjonell, den tar med seg både følelsen og styrken og opplevelsen, hvor mye den plager oss. Og derfor er den alltid subjektiv. Det er bare den som har smerten som kan beskrive det. Det er ikke noe vi kan måle. Vi er helt avhengig av at man forteller om den. Forteller hvor intens det er, om den er konstant, om den svinger, om det, og så videre. Og så er vi veldig klar over, alle som jobber med det, at det påvirkes av en rekke fenomener. Altså det er et sammensatt fenomen. Både sykdomsfaktorer, men også hvordan vi har det med oss selv, og det påvirkes av omgivelsene. En måte å fremstille det på, som mange bruker, det er en gammel tegning fra Descartes. Og den fremstiller mye, og jeg skal bruke den mange ganger gjennom nå som et eksempel. Men den viser da den normale måten å... Vi tenker at smerte ledes på. Den vanlige normale smerten, da er det en skade et eller annet sted som gjør at det går et signal opp til hjernen, og så først når den når hjernen er det vi opplever smerte. Men så kan det skje mange ting underveis. Det som kan skje er både at det kan dempes underveis, så det ikke når frem til hjernen, og det kan være store variasjoner i vår egen følsomhet for dette signalet. Og så er det store, kan det være forskjeller i genetikken mellom oss, og det kan være veldig stor forskjell hvilken tilstand vi er i, hvor mottagelig vi er for å kjenne smerten. Og det skal jeg vise noen eksempler på, og dermed så er denne tegningen også vise noe om mulige behandlingsstrategier. Og også årsaker. Så årsaken kan altså være en skade her ute, men det kan også skyldes en skade i nervesystemet. For eksempel kan det skyldes et hjerneslag. Da er kroppen, resten er helt frisk, men på grunn av hjerneslaget så opplever hjernen vondt, smerte. Og det samme kan være etter en ryggmarksskade, som også ligner på et hjerneslag. Ryggmarksskade kan kroppen være frisk, men vi kjenner smerte. Og vi kan også ha skader på nervecellene, skal jeg vise. For eksempel cytostatika kan skade cellene her ute, slik at de sender signaler som kroppen normalt ikke ville sett. Så den har endret seg. Og alle her vet at akutt smerte det er et veldig meningsfullt varselsignal. Gjennom smertesansen så lærer vi oss å tilvenne oss miljøet. Vi lærer hva som er vondt og hva som er farlig. Og uten den akutte smertesansen, så ville vi skade oss. Det er mennesker som er født uten smertesans, og de skader seg selv. De dunker hodet i veggen, de ligger for lenge i en stilling, slik at de får liggesår, de får ofte leddproblemer, og de vil for eksempel ha ørebetennelser uten å merke det. Og jeg har møtt et par pasienter som har hatt tilnærmet null smertesans, og da har de ikke så bra, og som gruppe så lever de rett og slett ikke så lenge. Så det er farlig å være uten smertesans. Så det er meningsfullt og viktig, men når det blir kronisk, da er det mer uten, og når det blir langvarig, da er det mer uten mening, for da vet vi jo at vi har et vondt sted, vi trenger ikke å være minnet på det hele tiden. Og denne mannen for eksempel, han har en skade i armen, etter en ulykke, og det har gitt en kompleks og sammensatt smerte her, som gjør at hele armen er overfølsom, får den minste berøring, tåler ikke kulde, har det veldig varmt i huset hjemme, går ofte uten klær på overkroppen, og som dere ser så er det umulig å vaske hånden og klippe neglene uten å ha masse medikamenter innenbords. Og det er klart, når du får en sånn livssituasjon, da mister du masse sosial kontakt, ikke noe jobb, det er vanskelig å ha noen på besøk, man blir deprimert, og det bidrar negativt til opplevelsen av smerte. Så det skal vi komme mer inn på, at følelser og smerte henger sammen.
Når det gjelder smertefysiologi, så til medisinerstudenter, så sier jeg det to ting det handler om, og det sier jeg til dere også. Det den individuelle variasjonen, stor individuelle variasjon, og så det plastisitet. Og plastisitet, det betyr altså endring, at ting endrer seg. Smertesansen kan endre seg, og jeg skal vise de to tingene. Først det der med individuell variasjon. Vi ser ved en rekke situasjoner, eksperimenter som vi gjør, etter operasjoner og ved kroniske tilstander, at smerte kan variere veldig mye mellom to forskjellige personer. Jeg skal vise først et eksperiment her fra Rikshospitalet. Her har vi utsatt mange mennesker for temperaturer. Ja, vi ser her forskjellige til økende temperaturer, og så skal de gradere sin smerte på denne skalaen mellom 0 og 100. Og da hver av disse svarte prikkene er ett menneske. Og da ser vi at når vi kommer oppover, så er det noen som synes det blir ulidelig vondt og hopper av og ikke tør mer, mens andre faktisk fortsatt ikke kjenner noen ting. Det er veldig stor variasjon under helt ekstremt kontrollerte betingelser. Og sånn er det også etter operasjoner. Her har jeg brukt dette bildet fra en undersøkelse i København for å vise den store variasjonen. Her er det alle, hver prikk er også her et menneske, og så er det hvor vondt det er etter en helt lik operasjon. Det er en gallebleireoperasjon, og alle har fått den samme behandlingen. Og da ser vi her, skal vi se, at etter 6 timer så er det noen som ikke har vondt i det hele tatt. De skårer 0 på skalaen, og så er det andre som skårer 100. Så stor variasjon opplever vi som jobber med smerte at det kan være for helt like ting. Og da er det ikke sånn at noen er pyser og noen er tøffinger, for det kan godt variere, og det skal jeg komme til når vi skal snakke om plastisitet. Men sånn er det også med kroniske sykdommer, at vi vet det at man kan ha god effekt på selve sykdommen, men man kan godt ha smerter. Så den samme sykdommen kan gi mye smerter hos noen og lite hos andre. Så var det det med plastisitet, det at ting kan endre seg. Og da skal jeg vise det, og det med at det kan endre seg, det gjør det hos oss alle. Så det endrer oss gjennom livet, fra vi barn til vi blir voksne, så kan smertesansen endre seg. Og så endrer det seg når vi blir eldre. Og så endrer den seg ved ting vi går gjennom. For eksempel når jenter får menarke og får østrogener, så endrer det smertesansen. Og hvis vi er utsatt for ulykker eller sykdommer, så vil det endre det. Og nesten alle har vel her hatt ordentlig influensa og feber. Når vi har influensa og feber, så er vi veldig overfølsomme i hele kroppen. Så feberen gjør at smertesansen endrer seg. Og noen av dere har vel også vært solbrente. Og ved solbrenthet, hvis du er blek i huden og legger deg og sovner på stranden om våren, så er det sånn at da du gikk ut i solen, så var berøring bare behagelig. Det var ikke vondt i det hele tatt. Men etter noen timer, så plutselig er den minste berøring blitt smertefull. Og det illustrerer at alle er utsatt for dette. Dette er det er normalt at vi kan endre smertefølsomhet etter solbrenthet og etter sykdommer. Og et eksempel på det har jeg bildet av et studie vi har gjort en gang, hvor vi testet overfølsomheten rundt et operasjonsarr. Og den er ganske stor, så en operasjon du blir utsatt for, det endrer smertefølsomheten i det området. Så du kjenner mer vondt. Så det var litt om plastisitet, altså at vi endrer oss. Så litt mer om hva som kan skje og som kan forårsake at vi har vondt. Jo, det kan skje, som jeg nevnte innledningsvis, kanskje endringer i nervesystemet langs nerven her. Jeg vet ikke om noen av dere har merket at som har kanskje har en smertetilstand, kan merke at hvis man blir sint eller redd, så kan det plutselig komme en kraftig smerte. Jeg vet ikke om noen nikker gjenkjent til det, men jeg har mange pasienter som har det sånn. At de har en kjent tilstand, og så vet de at hvis jeg blir redd eller sint, eller hvis jeg kanskje trener og får høy puls, så plutselig kommer det til å bli mye verre. Og hva skyldes det? Jo, det kan skyldes at de har fått litt endringer i noen av sine nerver. Noen av nervene er skadet. Det kan være skadet av medikamenter, cytostatika, eller det kan være skadet av en sykdom, for eksempel sukkersyke. Så kan nervene ha begynt å lage nye kanaler, og de kanalene kan være sånn at de er veldig lette å åpne, og dermed veldig lett å sende smerteimpulser.
Og de kan bli så selvgående, disse nervene, at de sender impulser helt uten noen skade. Det bare går og går. Og så kan de være påvirkelige av da det jeg nevnte, at man blir sint eller redd, for da kommer det hormoner. Og hormoner kan også binde seg her. Og adrenalin, når vi blir sinte, så kan en skadet nerve, den kan plutselig bli veldig aktivert, og så får vi vondt akkurat fordi vi har blitt sinte eller redde. Så vil jeg bare peke litt på det punktet jeg skrev om genetikk, at vi er veldig forskjellige, men det er veldig komplisert. Vi skal bare for å illustrere det med at vi er forskjellige og genetikk, og at det kan komme en del nye ting i den nærmeste fremtiden om det, skal jeg illustrere det med en tilstand. Og det er en tilstand som heter erytromelalgi, og det er smertefulle armer og, eller føtter og hender. Debuterer ofte i tenårene eller i tidlig voksenalder. Og sykehistorien er ofte at man sover med bena utenfor dyna, og det er veldig plagsomt og vanskelig, og man prøver å behandle det med kaldt vann. Og det er vanskelig. Dette kan skyldes en liten forandring i arvestoffet. Et sted, en aminosyre i arvestoffet, kan være årsaken til dette fenomenet. Og det som er det interessante, det er at en annen aminosyre i det samme genet kan gi en tilstand uten smerte. Så dette er bare en illustrasjon, det er på engelsk, men det viser at dette ene aminosyren i ett gen kan gjøre at en natriumkanal endrer seg og gjør at du får smertefulle hender og føtter, altså erytromelalgi. Mens en annen bitteliten aminosyreforandring kan gjøre at du tilhører en sjelden familie, som blant annet finnes flere av i Pakistan, der du har totalt fravær av smerte. Og da, når jeg viser dette, så er det ikke fordi det er så skrekkelig viktig, men det er mange av denne typen gener, og vi vet i hvert fall om noen hundre som er med å påvirke oss, som gjør at en person kan reagere på en sykdom på en måte, og en annen på en annen måte. Og det er særlig når du har, for eksempel får noe som skader nerven, så vil arvestoffet vårt det vil, påvirke hvordan vi tolererer den sykdommen. Så genetikk spiller altså en rolle, og det kan spille en rolle i fremtiden til både til å utvikle medisiner og til å skreddersy behandling for hver enkelt person. Litt mer om det som kan skje. Nå kommer vi opp til det mer øvre, at jeg har nevnt at smerte er en opplevelse i en våke, altså det er en opplevelse i hjernen. Og der er det det er veldig komplekst hvordan smertebanen er. Men her er en liten figur som viser med de piler og blå områder hva som egentlig er involvert. Når vi måler smerte eksperimentelt og måler aktivitet i hjernen, så er disse områdene veldig viktige. Og det er for eksempel her oppe områdene som lokaliserer hvor vi kjenner smerten. Og så er det det vi kaller prefrontal cortex, som har mye også med følelsesliv og sånt å gjøre. Det som står her, ACC, det har veldig mye også med det er en slags dirigentfunksjon i hjernen som bestemmer vår oppmerksomhet, og som er veldig viktig når vi skal drive med læring. Det er også de områdene som står her nede. De har med læring og følelser å gjøre. Og da ser dere altså at de områdene som har med læring, med følelser, opplevelse av om vi har det bra eller ikke, og smerte, de henger sammen. Og de henger ikke bare sammen med det området, men det er sånn at de molekylene som leder smertesignaler i hjernen, som er viktige, de er også viktige for følelser. Og det er for eksempel adrenalin, noradrenalin og dopamin. Så dopamin og noradrenalin er viktig for smerte, men det er også viktig for hvordan at vi, om vi føler oss glad eller ikke glad, mette eller ikke mette, og det har betydning for læring. Sånn at veldig mange som går med plagsomme smerteplager, det de beskriver er at smertene tar over litt følelsene, og det tar over også evnen til å lære, så de glemmer lettere, føler at de går i en tåke,
Og vi har ser jo det når vi har mennesker som går på skole, at det kan det går ut over deres konsentrasjon og evne til å til å fullføre studier. Og det som problemet, et tilleggsproblem, at noen av medisinene de kan forverre det. De kan forverre den tendensen. Men dette betyr altså at de sentrale smertebanene, det at vi bruker for eksempel medisiner som også brukes mot depresjon, det skyldes ikke at vi tror at pasienter er deprimerte og at vi skal behandle depresjonen. Vi tror på at det er smerter, men de samme medisinene som virker på depresjon, de virker også på smerte. Fordi det henger sammen. Og da er det sånn at, som jeg viste med den mannen, at man kan bli deprimert av å ha smerte, og så kan man være mer mottagelig for å takle smerten dårlig hvis man på forhånd er deprimert. Det henger sammen. Og hva som er høna og egget, det tror jeg varierer fra person til person. Og vi, i hvert fall i vårt miljø, vi er veldig opptatt av å akseptere at smerten er reell, som personen beskriver det. Så skal vi snakke litt om det der med at vi kan påvirke smerte ved å bruke hjernen vår på en fornuftig måte, og det skal neste altså Anna snakke om også, at vi kan faktisk påvirke litt gjennom kognitive teknikker, hvordan vi opplever smerten. Og nå skal jeg vise et eksperiment som viser det med distraksjon, hva det kan si. Og da, mange av dere har sikkert barn, og noen av dere har hatt barn som har slått seg og blitt ulykkelig, står og hyler og skriker, og så skal dere prøve å trøste det barnet. Så er det nesten umulig, og så vet jeg at du har jo ikke noen medisin som virker her og nå når ungen har slått seg, så hva skal du gjøre? Og hvis du er så heldig akkurat da, der du står der og skal trøste et barn, at akkurat da så går det et sirkus forbi utenfor på gaten, da kan du si, se der er en elefant, kan du si. Og så løper ungen bort til vinduet, og så stopper hun å gråte. Og så er spørsmålet mitt, har ungen fortsatt smerter? Har det påvirket smerten? Og svaret det er, ja, det har påvirket smerten. Smerteopplevelsen har blitt endret. Og det er ikke noe juks, det var ikke fordi ungen var sutrete, den hadde reelt vondt. Men denne fantastiske store nyheten om at det gikk et sirkus forbi utenfor, det gjorde en masse aktivering, slik at smertesignalet kom litt i bakgrunnen og opplevdes mye mindre. Og nå skal jeg vise et eksempel fra forskning, smerteforskning som viser det samme. Og da kan vi tenke oss at det ligger en person i en MR-maskin, så måler man blodgjennomstrømningen i hjernen, aktiveringen i hjernen. Og så har vi et smerteområde her. Og så utsettes personen for litt smertefulle stimuli, og så sier forsøksleder, nå kommer det til å, du til å få noen korte smertefulle stimuleringer i armen, og så be deg nå, kjenn nå godt etter, for jeg vil be deg om å gradere smerten etterpå. Og så graderer personen smerten etterpå, og så graderer den kanskje til 6 av 10 på en skala, og så kan vi se det lyser opp, sånn. Og så gjør man det forsøket mange ganger med mange forskjellige stimuli, og så en gang så sier man, nå kommer det snart et smertefullt stimuli i hånden, og så kommer det til å komme noen lyder. Det kommer til å komme noen toner på mikrofonen, på øreklokkene dine. Og så ber jeg deg nå, konsentrer deg om de tonene. Og her er det samme person, og her har personen fått den samme stimuluset. Her har den personen konsentrert seg om tonene. Og du ser plutselig lyser opp flere andre steder. Og så lyser det mindre på smerteområdet. Og så spør vi, hvor vondt var det nå? Og da var det mindre vondt. Da var det kanskje 4. Så dette er reelt, det er bevist at vi kan påvirke opplevelsen vår gjennom ting vi gjør. Det kan være veldig krevende i lengden, du kan ikke drive og konsentrere om toner hele tiden, men det er altså mentale teknikker som Anna kommer inn på etterpå, som kan brukes. Og så har jeg lyst til å nevne det med at emosjonell status spiller en rolle, og det er noe jeg i hvert fall prøver å si veldig tydelig til helsearbeidere. Det er faktisk slik at hvis du ligger i et sånt forsøk igjen, og så ser du på det avslappede med ansiktet nederst der,
da opplever du ikke så veldig mye smerte. Hvis du derimot ser på det øverste, litt forstyrrede sånn, ansiktet, da opplever du mer. Så omgivelsene våre, hvordan de er, det har betydning for hvordan vi opplever smerte. Og det betyr at alle som både er pårørende og helsearbeidere, de kan faktisk være med å påvirke hvordan vi opplever det når vi har det vondt. Og jeg har i hvert fall en nabo som har ligget på intensivavdeling, har vært frisk i veldig flere tiår, og blitt plutselig frisk, og hun fortalte hvor skrekkslagen hun var da hun lå der, og hvordan enkelte personer kunne få henne til å få hjertebank bare de kom inn i rommet. Så dette har betydning for mange. Nå skal jeg komme inn på en ting som vi driver og forsker litt på, og det er hvordan en smerte påvirker en annen. Og det er ikke så enkelt, men teorien er at hvis man er en del, i hvert fall mange friske, så er det slik at hvis du utsetter deg for en smerte, så vil det gjøre noe med systemet ditt, og så vil det hemme en annen smerte. Og den mekanismen, den kan man slite ut hvis man går og er stresset og kronisk presset og gjennom lang tid. Og her skal jeg vise dette fra, her har vi undersøkt over 20 000 mennesker, både friske og syke. Og det vi har gjort er at vi har testet smerte med å klemme rundt leggen, som dere ser her, sånn. Og så når vi har testet det veldig lenge, så ber vi vedkommende å stikke hånden ned i kaldt vann. Og det gjør veldig vondt i 2 minutter, og så tester vi på nytt. Nå skal jeg bare vise en sånn liten skala. Her ser dere at på den øvre skalaen her, så ser dere at trykket rundt leggen bare går opp og opp og opp. Og på et visst punkt så begynner det her å gjøre vondt, og så begynner vedkommende å score at det er vondt. Og så, etter en stund, her har vi kommet opp et trykk på 90 kilo på skalia. Her sånn, her gjør det så vondt at vedkommende trykker på en stoppknapp, og da sier vi det er terskelen, den toleranseterskelen. Men så tar vi da og ber vedkommende å holde hånda i kaldt vann, som er enda er veldig vondt. Jeg synes det er skrekkelig, jeg liker ikke kaldt vann. Jeg var en pyse, jeg har skjønt nå, etter å ha gjort alle disse forsøkene, jeg har skjønt hvorfor jeg måtte hoppe ut i vannet, fordi jeg tålte ikke å gå og vasse. Jeg var en pyse da jeg var liten. Ja. På kaldt vann, men så var det tøff for andre ting. Men det som skjedde da etter at man hadde hatt hånda i kaldt vann, var at det gjorde ikke vondt her lenger. Det var først her det begynte å gjøre vondt. Og så tålte vedkommende mye mer. Altså at smerten før den handling var mer enn etter en annen handling. Men den effekten kan man altså slite ut. Og det er mye som tyder på at en del av de som har en del kroniske smertetilstander har mistet den sansen, og da blir det sånn at har du én smerte, så blir det neste bare verre. Og da kan det være at en regel som gjelder for noen, nemlig at masse fysisk aktivitet gjør deg bra, den er ikke sikkert gjelder på samme måte for alle. Dette kan være noe av forklaringen. Altså, da skjedde noe, smertesystemet har blitt litt endret, man har ikke lenger denne evnen til å dempe smerten gjennom aktivitet. Men da kommer jeg til det som er en av mine kjepphester, og det er det der med at, for jeg har mye med mennesker som blir operert, og det at inaktivitet, det er ikke bra. Jeg pleier å sitere gammelt ordtak, at lediggang er roten til alt ondt, og at ungdom skal settes i arbeid, settes på skole og benk, og litt sånn, ellers så bare finner de på ugagn. Og sånn er det med kroppen også, at hvis kroppen ikke blir brukt, så blir den vond. Og vi som jobber mye på intensivavdeling vet det og kjenner til at mennesker som ligger helt stille i en seng i flere uker, de tåler omtrent ingenting. Den minste berøring er ubehagelig, og det er veldig vanskelig å komme i gang igjen. Og jeg har to forskerkolleger som har studert dette. Og det de har gjort, de har tatt friske mennesker, og så har de gipset armen deres. Og hva skjer med en frisk arm som får lov å bevege hånden og bruke hånden, men som er gipset? Jeg skal vise resultatet fra den ene, som er Steven Butler i Uppsala. Han gjorde dette på 21 personer, og sånn røffelig. Så fant han at det ble endringer i temperaturen på hånden,
Det ble endring i bevegelsen på den tommelen. Følesansen endret seg. Og så var det den nederste spontan smerte, altså smerte uten noen grunn. Det begynte å gjøre vondt i armen og hånden, helt uten grunn. Og da ble han redd, og at han hadde gjort noe alvorlig far. Dette var jo friske mennesker, og det er uetisk å gjøre denne typen ting, å påføre friske mennesker dette. Men heldigvis, som han sa, etter 5 uker så var alle blitt bra. Heldigvis. Men det viser det der med at bevegelse normalt er bra, men at vi har et spesielt problem hos de som har sykdommer, at det kan hende de tåler bare bevegelse dårligere enn andre. Sånn at den fine finjusteringen, og det tror jeg Anna kommer til å komme inn på, at man må være mye mer findosert i hva man tåler, fordi man ikke har denne hemmende mekanismen som man ellers har. Men hvis vi tar smertefysiologien, så sier den altså at veldig ofte så vil det å få litt andre signaler, enten det er ved bevegelse, eller om det er med mentale ting, at det er sunt å få andre signaler inn for å dempe smerteopplevelsen. Og da har jeg brukt min tid, tror jeg. Så da skal jeg slutte med denne figuren bare igjen og si at det er veldig sammensatt. Vi kan altså ha smerter som skyldes skader. For eksempel en artritt eller en sykdom ute i periferien. Vi kan ha smerter på grunn av feil i systemet, på grunn av for eksempel en medikament til cellegifter eller en nerveskade, for eksempel på grunn av diabetes, eller vi kan ha smerter på grunn av skader i nervesystemet, for eksempel et hjerneslag. Det er veldig sammensatt, og vi må prøve å finne da hvordan man kan eventuelt bøte på dette hos hver enkelt, fordi det er så individuelt. Så takk for meg.